Hallo. Halloweensmiddag, og velkommen tilbake til en hel episode av Shames. I dag så spiller vi på Futuristic City, og vi spiller alene. Jeg hadde egentlig lyst til å recorde med noen, men det var ingen som hadde noe tid. Jeg er plutselig veldig dårlig speed. Yes da! Da er vi ganske jævlig svekt. Fy faen, jeg greier ikke å løpe. Nå går jeg egentlig veldig feil plass. Men, ja. Ok, så jeg skal prate om det jeg skal prate om litt etter hvert nå. Jeg skal bare ta ut alle de folka her. Oi. Og så må jeg begynne å gå rundt av meg. Så ja, vi er snart på 700 subs. Tusen takk, folkens. Det er helt rått. Og så vil jeg bare si at jeg kommer til å ha en ordentlig spesial når jeg når 700. Vi er på 680 nå. Og ja, det fikk jeg gjøre etter anfunnet, sånn in real life greier. For eksempel ring på springer, ring køddering 1881, eller gjør etter anfunnet. That clean up though. Tidens beste clean up. Wow, jeg legger der, ass. GG for den lagspakken der. Der var jeg sykt redd at jeg skulle legge ut. Fy fader. Åh, jeg er så utrolig legit. Jeg bare går og clean upper alle premium som fighter. Det var så utrolig smart. Så ja, jeg kommer til å ha en spesiell når jeg når så mange subs. Så ja, ellers så vil jeg bare si tusen takk, folkens. Det er helt rått. At dere, jeg fikk faktisk 50 likes på på den forrige videoen min, så hvis vi kunne nådd 30 likes på videoen her, så hadde jeg satt kjempestor pris på det. Det hadde vært utrolig kult. Så ja. Ellers så vil jeg bare si tusen takk for all støtten. Vi er jo egentlig faktisk på snart på 1000 subs. Vi er bare sånn cirka 300 subs unna. Så det er helt rått, egentlig. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle komme så langt i hele mitt liv. Jeg trodde at jeg skulle gå... Jeg har sikkert sagt det før, men jeg trodde at jeg skulle nå opp til sånn 20 subs, og at, at det bare kommer til å bli sånn skikkelig dårlig og sånn. Jeg hadde ikke trodd at jeg skulle gå så langt som det her. Så ja. Det er helt rått. Tusen takk. Så ja, jeg har faktisk nesten begynt å bli vanlig å møte fans for meg. Ja, jeg møter fans cirka hver dag nesten. Det er ikke for å virke cocky eller skryte eller... Ja, noe sånn, noe som helst. Men det er bare veldig morsomt, egentlig. Det er sånn, i går så var jeg på serveren til en som heter GameTrigger. Og så er det en av ownerne der som heter Zenimi, eller Meetix. Og så, på en måte klikket på meg, og så sa han at sa så skikkelig mye hate og sånn. Og så sa og så hadde jeg sykt mange andre fans på serveren. Og så sa jeg at han var sånn, så gikk jeg ut og bare sa at han var sånn skikkelig uoriginal og sånn. Og alle bare skrev at ja, det er han, og var helt enige. Og altså, det var utrolig morsomt. Det var bare sånn, han ble bare eid. Han bare klikket til slutt, og så bare banna meg. Åh, det var morsomt. Det var utrolig gøy. Det er liksom... Ja, det er fans, det er liksom, fans mine er så greie mot meg, liksom. Åh, så ja. Så ja, jeg tror, det ser ut som at det gamet her kommer til å gå ganske bra. Jeg håper bare ikke det er noen teams, eller hackere, eller noe sånt. Så jeg har satt kjempe så pris på det. Jeg går, så har jeg meg alltid en rute her på Futuristic City.
Det er kanskje den beste ruta på den mappen her, faktisk. Så det er egentlig ganske nice. Det er jo snart deathmatch allerede. Bare to folk med det nå. Skal bare sjekke Skype. Sorry, folkens. Der er det en fan som burde legge meg til. Det er bare å adde meg, folkens, hvis det er noen fan som har lyst til å prate med meg på Skype. Bare add meg på Skype. Så hadde det vært morsomt. Jeg synes det er veldig morsomt å prate med dere. Men det er veldig mange som ringer og sånn, og maser veldig mye. Så jeg vil bare råde dere til å ikke gjøre det, fordi til slutt så kan jeg bli veldig lei og bare unna dere og sånn. Så vær så ikke spam og ring og mas og alt sånt. Vær så snill. For det er noen som gjør det, og det er litt irriterende. Men se, det er morsomt å prate med dere. Bare oppføre det liksom litt profesjonelt, liksom. Så hadde jeg sett pris på det. Hvis dere må, så kan dere godt gå ut og si Aifna og alt sånt. Det har jeg ingenting imot, men bare... Ja. Yes, jeg ser et navn der nede. GG. Og inni der, ja. Ok! Too strong. Men da jeg skulle lage det diasormet mitt da. Men da, det tror jeg gjør allerede egentlig. Oi, han er stekt jo! Fader. Tror jeg skulle... Åh, så to dia, lol. Åh, oh, wow. Sånn svær. Uff, han har en jern. Nice. No. No! Nei, jeg vil ikke time. Skal jeg lage en diapigaks? det skal jeg gjøre. Jeg skal lage en diapigaks. Skal jeg bruke diapigaks? Wow, jeg er så pro nå. Å, herregud, hva skjedde der? Ok, jeg vil få time han allikevel, da. Jeg er glad hvis den lyden er veldig høy. Diapigax, GG. Lol. Det kan jeg ikke tape, ass. Jeg blir skikkelig skuffet om meg selv hvis jeg taper der. Skikkelig dårlig. En til må du, så er det DM. Nice. Kom, spawn. Uff. Åh, det var litt morsomt. Jeg kunne laget Diamond Helmet da, hvis jeg ikke hadde laget det dia, så er det. Men det er mye morsomt å lage en pickaxe. Diamond pickaxe, bitches. Yay. Just pro bro. Det er faktisk en som heter. Det er en måte. Jeg lurer på om jeg skal brenne det her, så er det ikke. Nei, de har svaret. Jeg tror jeg gjør det. Jeg tror jeg brenner det. Brenner jeg damer, så tar jeg noe som jeg ikke trenger. Brenner jeg den. Jeg kunne lage golden carrot da, det er litt. Ja, det kan jeg faktisk gjøre. Jeg kan make a golden carrot. Vi går her da. Faktisk så jeg kan lage to av noen carrots. Eller, og der nede er den, dude. Og helt nede så, faktisk. Lol. Oi, shit. Håper den ikke kommer og cleaner opp, da. Tror jeg kan gjøre. Wow. Virkelig. Det er bare helt rolig. Lager vi en flinten stil da. Det er litt nice. Oh shit. Kommer jeg støv til å sprenge ut da. Uff, det er... Håper jeg at vi vinner. Jeg var kjempegud om vi vant. Jeg har jo ødelagt statsen min helt da. Det er helt tragisk. Men ja, vi er snart på 100 wins. Og jeg tenkte å recorde mitt 100 win. Så, se frem til det, folkens. Sånn. Går vi bare opp her. Og så blir det DM. GG. Oi, shit. Wow.
No stack teamas, please. Det er en stack du der, som er bak her, vet jeg. Å ja, han var fan. Teammate. Jeg får ikke lage teamet den, for jeg har ikke sverd. Jeg må drepe han. Jeg må bare gjøre. Nei, piss. Nå er jeg redd, altså. Han andre duden her er fortsatt low. Hvorfor faen det ble... Oi, her var det han, ja. Han nuben. Kake er sykt dårlig saturation, han nub. Wow. Wow. Jeg hater sånne jukere. Det er så noobie. Åh! Gå i din egen flitten stil av, vær så snill. Wow, det er et kombo. Hvis jeg hadde blitt cleanet opp bakfra nå, så hadde jeg begynt å grine. Sånn så her. Nå skal vi ha det litt gøy. Følg med nå. Hei! Hva skjer da? Skal vi være venner? Hei! Kan vi være venner? Hallo! Oi. Kan jeg bare sprenge den i lufta? Vær så snill. Dette her er helt tragisk. Takk for at dere har sett episoden av Microsoft Games på Hive. Ja, legg en like og abonner hvis dere ikke har hørt denne. Hvis vi kunne nå 30 likes, som sagt, på denne videoen her, så hadde det vært sykt, sykt også. Ellers vil jeg bare takke for den awesome støtten jeg har fått i siste. På min forrige video så fikk jeg faktisk 50 likes, det er helt sant. Så ja, jeg ser på Games. Tusen takk for det. Ha det bra.